Frode. God stangvei der. Den er grei den der. Kosa med Berven. Som rykker båten, det kunne vært betydelig tyngre hvis vi hadde fått, nå har det fått 10 meter. Så vi har snart. Nå er den. Oi, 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 oi. Fjordfiskegutten langt ned I kjeften. Den satt. Ja. Det var ikke noe skvilt på. Kjente vi på vei opp og opp. Det gøy med den fisken der, altså. Den tar I. Ja, ja. Da kan vi allerede si at det har vært suksess på fisketuren. Jevn og svær lysing der. Første halvtime. Hva forrige bæsjen din var? Nei, den var rundt kilo. Rundt kilo, ja. Litt over. Ta et spil da, når du lengst til. 9 kilo! Ja, det fint. Det fint, ass. Bare for å ha sagt det, så slår jeg ikke Frode av med kilo. Ja, 3 kilo. Det første gang av meg. Ja, veldig fint. Gratulerer. Takk. Alarm. Han bare står. Hva det da,
reflekser. Oi, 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 oi. Ja da. Jeg hadde kleppen. Der. Det var skutten her, den var så liten. Ja, dette den beste matstørrelsen da. Ja da. Men jeg skjønner at du begynner å bli kjapt. Det den nest største fisken du har fått I ditt liv. Ja, det var verre enn den forrige. Ja, se på din. Ja, det krokodil av min da. Lysingbonanza I fjord. Det en legendarisk tur, altså. Stangbøy igjen. Kilo eller to, men... Og det var en baby da. Stakk og liten. Uff. Den var snøv, den. Var det sild, dette? Ja, ja. Det jo ikke mulig å redde den, ser du som. Yes. Hva skal vi si? Første dag, fredag. 7. mai? 7. mai, ja. Stemmer. Topp. Det var en ganske bra dag. Fikk vel en lysing på 10,2, en på 9, en på 7,6. Ja, og nedover. Flere rundt 5 og 4 og 3. Masse. 2 og 1. Det var en lange. Et par bråsmøre rundt omkring I båten her akkurat nå. Et par bråsmøre ligger og flyter litt. Ja. Så bra dag! Nok fisk! Vi veldig fornøyd. Ja. Ny pers på meg på lysing I fjorden. Over 10 kilo, det første gang inn I fjorden. Ny pers på meg, ever, fisk, lysing ja. 9 kilo. Bra! Opp fra gamle persen på
Rundt kilo. Rundt kilo. Ja, grei forbedring. Ja, jeg er fornøyd. Ja. Stas. Stas, ja. Så nå er det hjem og gjøre resten av jobben. Musikk.